karakter sin person og kjørte vekk. Og husker du det var på vei opp til det vestligste punktet i Spania? Ja. De bakken der hørte jeg på motoren. Å nei, nei, nei. Det samme gøffen i denne og sier tutupere. Akkurat det samme. Ja, det ble for bratt og for tungt for den. Nei, jeg tror ikke det. Hvor bratt var det? Det var ganske bratt. Klarte han ikke å kjøre på første år? Nei, den gikk, men motoren lagde en sånn lyd, og det verket drivtrekket sammen. Så. Okay. Jeg tipper det var kanskje 15-16% eller sånn. Han ynker seg. Ja. Å ja, og det fint. Ja, det blir bakke ut av en ødelegge ting. Tror Arel er litt sånn, egentlig. Er det forsiktig? Ja. Nei, nei, det var jeg som sa det den gangen, og jeg tror du var enig med motoren den gangen. Ja, ja. Men nei, det var jeg som sa det først, jeg hørte lyden av motoren, og den trakk ikke særlig godt lenger, og bakken var veldig langt. Ingen kunne dørt den. Ja, denne motoren, litt over her lenger da. Nei, det var snakket om for 4 år siden, var det ikke sånn? Ja, men da var det vel overhalte. Ja, det var overhalte, ja. Uansett, det ble for mye for den. Hadde du øvnet på to? Jeg tror rett og slett det var et problem som man ikke fikk inn like mye gass som får gjort da. Ja. Du har ikke gitt nok gass, rett og slett. Helt i båten, eller var det ikke nok? Jeg mener du burde vært mulig, altså, spør for at det ikke er mer gass. Men det var ikke mulig. Jeg tror det var bra med spakket. Jeg sviger ikke helt 100% etter mitt øyre, den motoren nå, men den er jævlig mye bedre. Du husker ikke sant, den gangen på den rare byen hadde X-en og Z-ene, hvor vi fikk bensin på tanken, eller diesel på tanken? Ja. Og da kjørte vi inn, ikke på grunn av at bilen begynte å trekke rart, det var jo rett til bakken av motorlyden. Det var seriøst feil med lyden på. Ute banken og jævlig. Jeg sa liksom, så jeg sa til Arjen, kom Arjen, da kjør inn første bussholdplass, det er en rett av motorlyden, ikke sant? Arjen, jeg har hørt han også, rett av bussholdplassen. Og så forsto etter hvert at du hadde søren tanken full av diesel. Så kom en rentespill her. Men det var ikke på grunn av at det var rett og slett en lyd. Alt ser ut på motoren. Jeg trekker på en trakt ikke godt. Alt sammen.